I det siste har kravene til elsikkerhet blitt strengere for å minske brann I boliger. Siden dette huset ble bygd I 1980, så har det ikke et egen tilknytningsskap. Derfor deler dette huset her et kabelskap med resten av nabolaget. I alle nye boliger må det være tilrettelagt for lading av elbil. Denne boligen ble laget før reglen kom, og har derfor ikke tilrettelagt for lading av elbil. Dette skapet her ble byttet ut etter at huset ble bygd. Alle sikringene I skapet automatsikringer, noe som påbudt hvis du bygger det I dag. Kun fire av sikringene har jordfeilbryter, som du ser her. Men alle skal ha det hvis du bygger det I dag. Skapet har heller ikke overbelastningsvern, og det også noe som påbudt når du bygger det. Skapet skal kunne lukkes og låses. I dette huset her det 7 brannvarslere. Det en på kjøkkenet, en I stua, en I gangen, og en på hvert soverom. Disse brannvarslene ikke koblet til noe sekundær strømforsyning, så gjør at det ikke har blitt godkjent I dag. Det heller ingen brannvarslere I øverste etasje, en til ting som ikke har blitt godkjent I dag. På kjøkkenet skal det være 2 stikkontakter per 100 meter, og I alt fast anlegg skal ha stikkontakter. På alle kjøkken bygd etter 2010, som bygd etter bolignormen, skal det være en komfyrvakt. Den skal overvåke platene og passe på at det ikke blir for varmt. Blir det for varmt, skal den kutte av strømmen, så at det ikke tar fyr. Dette kjøkkenet her bygd før 2010, så det ikke noe komfyrvakt på dette kjøkkenet. Stikkontakten skal være 70 cm fra veggen, sånn at den ikke blokker for møbler. Sånn som dette. I stua skal det være 2 stikkontakter per 4 kvadratmeter. Ved spiseplassen skal det være 4 uttak. Bak TV-en skal det være 6 stikkontakter og 0 padder. I denne lampen her det blir sukkerbit på 230 volt. Det ikke lov ifølge de nye reglene. Ifølge bolignormen skal hovedkranen til vannet være jorda, og det ser du den her. Ja. Ifølge bolignormen så må du ha minst 2 uttak på et bad som over 3 kvadratmeter. Her har vi bare 1, så derfor dette badet ikke godkjent. Visste du at ifølge bolignormen så skal stikkontakter ha minimum IP-grad 20, og hvis du bor barn I boligen så skal IP-graden være 2x. På terrassen anbefaler de å ha 2 uttak på terrassen og 1 på hver side av huset.